Hva er det aller viktigste nå i forkant av lønnsoppgjøret? Det viktigste for våre tillitsvalgte og medlemmer er økning av kjøpkraft. Vi har vært igjennom en vanskelig tid med dyre priser og høye renter. Nå vil folk ha penger i lommeboka. Det har vært veldig tydelig opp til dette oppgjøret. Vi har hørt LO-topper her inne fortelle om medlemmer som opplever at lønna ikke strekker til. Hvor viktig er dette oppgjøret? Jeg tror det er viktig for mange. Folk opplever trange tider. De har utfordringer med å betale huslånene sine, med å kunne sende ungene sine på fritidstilbud og ta ferie. Det å nå få økning i kjøpekraft tror jeg er veldig viktig for folk i den situasjonen vi er i. I forkant av dette lønnsoppgjøret, hva er det dine medlemmer kjenner på i hverdagen? Ja, de kjenner jo på økte priser, både på matvarer, på drivstoff, på strøm, renter. Og det er klart at de må kjenne på at de har en kjøpekraftsutvikling, fordi de sliter. Veldig mange i offentlige stillinger sliter. Hvordan er det å overlate ledertrøya til Jørn Eggum da? Ja, dette er vi jo ganske vant til i LO. Det er at industrien går først. Nå er det et forbundsvis oppgjør. Jørn har ekstremt tungt ansvar på sine skuldre, men vi har stor tiltro til at han klarer dette. Og det er veldig tydelig. Vi er veldig enige om at det er penger det gjelder i dette oppgjøret. Og det er like viktig for industrien som det er for oss andre, så dette har jeg tiltro til at vi klarer. Hva er det aller viktigste nå som dere skal inn og forhandle om? Jeg er stolt og ydmyk om å ha fått dette mandatet av LOs 1 million medlemmer. Dette handler om penger, penger og penger. I år så er vi nødt til å få økt kjøpekraften til våre medlemmer. Vi har hatt 3 begredelige år bak oss, så penger og utdanning, det er det dette oppgjøret kommer til å handle om. Du har sagt før at dere skal grave dypt i lomma på kapitaleierne. Hva legger du i det? Nei, det er for tidlig å si noe om størrelsen på de tilleggene, men det er klart det ligger under helt klart forventning om at lønningene skal øke mer enn prisene, og det er liksom mandatet. Men jeg tror vi må avvente til vi kommer nærmere til april før vi kan være tydelige på akkurat hva vi skal kreve av rammet.